Siden slutten av februar så har 2500 soldater fra blant annet Frankrike, Spania, Tyskland, Polen, Norge og Italia vært her til lands for å gjennomføre øvelsen Brilliant Jump. Det er en øvelse i regi av NATO og skal styrke beredskapen til forsvarsalliansen. Sammen med deler av toppledelsen i NATO og det norske forsvaret var Nettavisen til stede på Rena leir for å se på soldatene vise frem hva de har øvd på under øvelsen. Her så fikk vi blant annet se spanske panservogner, polske pansrede kjøretøy og franske spesialsoldater fyre løs på en påtenkt fiende. Vi fikk også se noen glimt av Norges toppmoderne jagerfly av typen F-35. Både den norske forsvarssjefen Eirik Kristoffersen og NATO-ledelsen er klare på at hverken Brilliant Jump eller Cold Response er NATO-øvelser som holdes på grunn av krigen i Ukraina. Øvelsene har vært planlagt i flere år, og Russland har blitt varslet god tid i forveien. Nei, vi har jo en øvelse både her på Rena og så i lengre nord i Ofoten-området, som vi kaller Cold Response. Og de øvelsene har vært planlagt lenge, så situasjonen i Ukraina har ikke direkte påvirket øvelsen. The counterattack allows the destruction of remaining enemy elements and pushes back the enemy.